Ja, velkommen til dere som har kommet. Vi holder på I kapittel 12, ja. Det skal vi bli ferdig med I dag. Så I dag blir vi ferdig med matematikken. Det gjør vi. Og etter det så det da såkalt numerikk vi skal ha. Så da gjelder det å finne fram kalkulatoren. For den... Har dere vel ikke hatt så veldig mye bruk for hittil I faget her, for å si det sånn. I kapittel 12 da, så jo mesteparten av den første delen I hvert fall pensum. Det vel bare en liten del I 12.4 som ikke pensum. Det som heter Characteristics, Types and Normal Forms of PDEs. Det bare en side cirka som går ut. Og så det til og med 12.7, ja. 12.8, ikke pensum. Da går vi over til sånne diffligninger på den formen her. Gjør vi. Så modellerer bølgeligninger. Altså hvis vi tar vekk den, ikke sant, så har vi bølgeligning. Langs linja. Her bølgeligninga I planet. Bølgebevegelse I planet. Og ja, for eksempel et trommeskinn da, som spent fast. Det vil oppfylle den ligninga. Det der jo en funksjon hvor vi har tre variabler. Som vi på jakt etter. Måten å løse den på, separasjon av variable, det også. Men den gangen her så setter vi egentlig da ulike... Det der I stedet. Så tar vi den derfra. Så her også virker separasjon av variable, da, stort sett. Det spørs litt på hvordan randbetingelser, sånn selvsagt. Det må jo være homogene randbetingelser. Så det ikke pensum, da. Bare for å... Opplyst dere om det. Kjekt å se, kan ikke jeg for også. Så det 12.8. 12.9 jo løsen da. 12.8 var utledd den der. Og så det da for tilsvarende ligning. For, først så var det for et rektangulær tromme, og så det for en rund tromme. Så den som interessert I tromming, de kan jo lese det her. Og så det noe med Laplace sin ligning. Det. Og 12.12 da, det det siste delkapitlet, det skal vi ha litt grann ifra. Det går på å bruke Laplace-transform på partielle diffligninger. Vi tar et eksempel på det. Da vi ferdig med 12, og da skal vi hoppe rett til kapittel 19. Skal vi. Numerics in general. Her det ganske mye prat å gjøre 19 igjen, da, med litt av hvert og mye datating og sånt. Bare for å si det med en gang, så ikke her noe datakurs. Det ikke. Det dere har å gjøre, det kan dere gjøre på kalkulator eller på ja, whatever verktøy dere bruker. Excel-ark for den saks skyld. Det synes jeg fryktelig greit. I hvert fall på sånne enkle ting. Det går fort å sette opp. Ja, og da skal vi ha en del I kapittel 19 da, skal vi. 19.4, som heter for splines, det skal vi hoppe over. Jeg kan bare si fort hva det for noe. Det en veldig enkel idé med en grisatt regning. Så da det greier å formidle ideen. 19.5 skal vi ha. Da det 18 det, ja. Skal vi vel ha litt, ja, så I kapittel 20 skal vi ha litt grann. Men det blir jo, altså numerikken litt vanskelig å forelese det, fordi at på en side så numerikk nesten vanskeligere enn vanlig matematikk. Fordi numerikk, det går på å finne forskjellige metoder eller algoritmer da, for å finne tilnærmet løsninger på ting som datamaskiner skal gjøre da, kverne på tall. Og det også bevist da, at den metoden faktisk virker, og hvor godt den virker, og hvor stor feil den gir og sånt, det ganske vanskelig.
Vi skal snakke litt om det, men mest så blir det rett og slett å lære seg noen metoder, altså å sette inn tall og regne ut her. Det blir mer sånn memoreringsdel av kurset. Men alle disse metoderne det jo en mål og mening bak, og en idé, så det fullt mulig å skjønne hva som foregår da. Andra sak, pass på at dere har nok øvinger. Det begynner å bli så rutinert nå at dere vet hva det går ut på. Det vil bli gitt en øving 13 nå da, for dem som mangler. Og det vil være en ganske stor øving da, så fint å ha full boks etter 12 øvinger. Ja, det. Men øving 13 jo fin å jobbe med selvsagt da. Yes, da tror jeg vi bare setter i gang, hvis ikke noen spørsmål. Ingen som lurer på noe. Vi hadde forresten et møte med referansegruppa. Kom fram kanskje ikke så veldig mye nye ting enn det vi har hørt fra før. Det ene var at det tok litt for lang tid før filmene ble lagt ut. Registrert. Det har dere jo lovt flere ganger å være så kjapt som mulig med, så det håper jeg går bra. Nei, så er det, vi har jo øvinger på mandagene, vet, så da er det fint at folk får kikke på den for det i hvert fall. Yes, vi skal se på å fortsette med Fourier-transform. Ja, jeg skriver bare part-ligning her, så skjønner jeg at det partiell diff-ligning. Filosofien her, den jo basert på at vi har den ukjente funksjonen der da, av to variabler. Fourier-transformen bestandig med hensyn på x i den sammenhengen her. Og hvis vi skriver, så vær litt nøye. Så har vi jo en funksjon i W eller omega og t. Integrere vekk x-en. Og da hadde vi følgende. Vi hadde at så tar Fourier-transformen av den deriverte, der vi deriverer med hensyn på samme variabel som i x-en når vi holder på med Fourier-transformen. Ikke t-en, men x-en. Så jeg svarer dette å gang med i W. Mens Fourier-transformen til den deriverte med hensyn på den variabelen som ikke med i Fourier-transformen, da overfører vi bare det direkte til Fourier-transformen. Så sånn kan vi Fourier-transformere differensialligninger, partielle diff-ligninger, og få en ligning for Fourier-transformen til løsninger i stedet. Da. Og sånn skjematisk da, så er det sånn prinsipielt at vi har en startbetingelse, og vi tenker oss vi skal jo ha en løsning som utvikler seg i tid, så starter vi med hvordan det ser ut ved t lik 0. Så tar vi Fourier-transformen av den. Så får vi Fourier-transformen til løsningen ved t lik 0. Jeg vet det at hvordan den funksjonen her går til utvikle seg i tid, da, for å si det sånn. For hvert nye tidspunkt så får vi en ny profil langs x-aksen. Det jo styrt av en part diff-ligning. Fourier-transformen derimot, siden vi har tryllet vekk ene deriverte her, så står vi igjen bare med derivasjon med hensyn på t, så vi har en ordinær diff-ligning for Fourier-transformen, og hvis vi løser den, så får vi Fourier-transformen ved senere tid. Og for å endelig finne løsninger, tar vi invers Fourier-transformen. Så det som er filosofien bak løsningsmetoden, er det. I stedet for å ta den vanskelige veien rett ned,
Til venstre der så tar vi en via Fourier-transformen. Blir det enklere. Så la oss ta et eksempel med bølgeligninger. Gangen her vi har jo sett på varmeligninger. Den har vi allerede studert en del. Vi har jo sett på der vi har et begrenset område, hvor vi har en slags gitarstreng da, som hengt opp I x lik 0 og x lik L. Da hadde vi sånne randbetingelser. Hadde vi. Da har vi et gitt randverdiproblem. Vi kan også tenke oss en bølge som beveger seg på hele x-aksen uten å ha noe, uten å være opphengt I noe enda. Og da kanskje vi kan se på hvordan må det bli. Da skriver jeg sånn forresten. X går mot pluss minus vennlig. At vi har en sak som går mot null I begge endene. Av tekniske årsaker så skal vi også kreve at egentlig strengt talt så må man ha et krav her for at dette skal stemme. Så må den gå mot null. For det at måten vi beviste her på, det var med delvis integrasjon. Og I øvre grense, øvre og nedre grense, for å bli kvitt noe sånn rask og rusk, så var vi avhengig av det her. Fordi selv om, altså vi jobber jo med funksjoner som har, altså som oppfyller altså som ikke for som absolutt integrerbar, som heter det, med hensyn på x. Det blir ikke så mye areal mellom x-aksen og grafen, ikke sant? Så selv om det der stemmer, så trenger ikke nødvendigvis det her å stemme, men I praksis så gjør det jo gjerne det. Det bare sånne rare moteksempler vi lager som ikke har det. Og skal vi bruke den her på den andre deriverte, så må grenseverdien, altså hvis jeg skal ha Fourier-transformen til uxx. Da bruker jeg den her to ganger. Der. Må vi ha også at den går mot null. For at det der skal stemme. Men det mer sånn flisespikkeri da. At vi skriver ned det her. Ja, det. For I praksis så vil alle sånne funksjoner som dukker opp I anvendelser som av denne arten her, de vil det gå fint mot null I uendelig, også om deriverte. Men som sagt, det en del sånne snedige eksempler. Det. Sånn at vi bør egentlig... Så du ser det, dere ser det på eksamen, eksamensoppgaver. Hvor skal jeg bruke Fourier-transformen, så står det ofte akkurat det her I oppgaveteksten, bare for at ting skal være riktig. I praksis så betyr det ikke, men det betyr bare at vi kan bruke den regelen på Fourier-transformen. Gjør det. Så, la oss gå tilbake til eksempelet vårt. Og foreløpig ikke bry oss om noen randbetingelser, og så tar vi Fourier-transformere ligninger og se hva vi får og prøve å løse den. Så hvis jeg tar Fourier-transformen på hver side, så bruker jeg begge disse egenskapene her. Og får u hat t t lik c I annen.
Så den ordinære diffligningen vi får, ser sånn ut. Bjørn. Vi jo vant til at det her blir jo... Nei, tolle. Minus. Det blir pluss. Vi vant til at det her blir sånn sinus- og kosinusløsning. For at her det t som variabelen. Det litt sånn å holde tunga litt rett i munnen når den helt på. Her jo både t og x på en måte variabler som vi derger med hensyn på og sånne ting. Når vi tar Fourier-transformen, så t en konstant. Og så integrerer vi vekk x-en. Ikke sant? Og det vi står igjen med det her. Og da plutselig w-en en konstant. C-en sett seg konstant. Mens det t-en som variabel. Så den variabelen skifter litt identitet i en forstand etter hvert. Hvis vi løser den, hvis vi har karakteristisk ligning for den her da, så har vi dere. Så løser vi den, så får vi det der. Og da vet jeg at løsningene kosinus omega ct og sinus omega ct. Eller, vi jo blitt så vant til å bruke komplekse tall nå, så vi kan jo godt skrive det på kompleks form også. Sånn at vi bruker her to r-ene her direkte i eksponenten, som vi vant til når vi har to reelle røtter. Så vi kan godt skrive løsninger som en eller annen konstant. Og her jo ny ligning for hver W, så vi kan få en ny konstant for hver W. Her har vi da hvordan Fourier-transformen må se ut, der A av W og B av W ukjente funksjoner av W, eller konstanter som er gitt til W. Men uten at vi prøver å finne ut hva det med i første omgang, la oss bare skrive opp av U. Da. For da går vi jo tilbake her sånn. Og invers Fourier-transform, det jo Fourier-integrale. Så uten at vi vet enda hva her A og B er for noe. Da har vi den der. Det blir ganske kompakt når vi holder på med Fourier-transformen. Det ikke så mye regning på en måte som med separasjon av variable. Gangevinden her da. Fortsett her, jeg tror. Gangen her så ser vi at vi får egentlig det vi har utledet tidligere. Da skriver det sånn. Så da har vi A av W Ja, så uten å vite noe om startbetingelse eller randbetingelse, noe som helst, så ser vi at løsningen på belgeligningen skrives som en sum av to funksjoner. Og vi ser at her integrerer jeg vekk W-en, så jeg står igjen med en funksjon av x pluss ct. Og tilsvarende her får vi en funksjon av x minus ct. Dette generelt
Det samme som vi viste I forbindelse med D'Alembert's løsning, at alle løsningene var en sum av to sånne funksjoner. Der kom vi fram til det resultatet egentlig mye lettere enn for D'Alembert's løsning. En liten sånn sak jo at når vi driver på med Fourier-transformen, så vi egentlig I utgangspunktet sagt at alle funksjonene våre må gå fort mot null, uvendelig. Det egentlig en forutsetning her da. Vi så på D'Alembert's løsning at det var heller ikke nødvendig for å ha en løsning på formen her. Men vi ser hvor lett det dukker opp. Det gjør vi. For å bestemme den stor A og stor B, eller alternativt lille A og lille B, så må vi vite startbetingelser. Da skal han rask titt på det da. Så her jo da Fourier-transformen til løsningen. Så hvis u av x 0, her har vi jo en andreordens ligning I t, ikke sant? Vi hadde brukt Newtons lov, så vi trenger å vite både posisjon og hastighet til hvert punkt på strengen. Så det betyr jo at Fourier-transformen for t lik 0, det f hatt, og den tidsderiverte av Fourier-transformen evaluert for t lik 0, det g hatt. Og så vet vi at u hatt, det der. Og utifra det så klarer vi å bestemme lille a og lille b ved hjelp av f-hatt og g-hatt. Selv om jeg har sett t lik 0, så ser vi at a pluss b må være lik f-hatt. Første ligninga for a og b. Deriverer uttrykket her med hensyn på t. Hva skal vi gjøre da? Det jo ikke verre enn å gang med I omega c t. Nei, ikke t nå, litt mye. A w e I omega c t. Så blir det minus der da. Sånn. Så de to sakerne der gir at gir den, mens den nummer to, hvis vi setter t lik 0, der. Og den lett å løse for A og B. Da har vi egentlig et uttrykk for løsningen vår, der vi parkerer inn det uttrykket vi har der for uttrykket f og g hatt, og tilsvarende for b-en. Så det ganske renslig og greit egentlig her med Fourier-transform. Altså, det blir ofte ikke så veldig mye regning. Og I motsetning til Laplace-transform, så har vi jo en måte å komme tilbake på, ved hjelp av en formel. Og I stedet for å bruke Fourier-integralen noen ganger, så kan det være ganske nyttig. Altså, ofte så får vi det at svaret Fourier-transformen til startbetingelsen, hvis det en startbetingelse, gange en sånn sak.
at løsningen vår er et produkt av to Fourier transformer for hver t. Og da kan vi bruke det konvolusjonsteoremet og skrive løsningen som en konvolusjon eventuelt. Noen ganger er det mye mer nyttig. Fordi at Fourier-transformen til den til en konvolusjon. Når jeg tar en Fourier-transform på venstre side, så har jeg dividert med rota 2pi en gang. Her skal jeg ha to Fourier-transformer. Så for å kompensere med at jeg har delt med rota pi to ganger, så må jeg gang med rota 2pi her, for at det skal bli riktig. Og på mest nyttig form, kanskje. Og når det Fourier-transform i Fourier-verden, nei, konvolusjon, unnskyld, i Fourier-verden, så er integralet fra minus uendelig til pluss uendelig. Konvolusjon i Laplace-verden, da var det integralet fra 0 til t. Så det betyr to forskjellige ting i de to sammenhengene her. Og hvilken, om det f eller g, erstatter variabel med x minus s, det et fett. Så f stjerne g lik g stjerne f. Akkurat her var det ikke så hensiktsmessig å bruke og bruke og bruke og bruke og bruke konvolusjon. Siden hvis jeg prøver å ta invers Fourier-transform til den her, så får jeg noe som ikke ser helt renslig ut. Ikke sant? Hvis jeg skulle tatt integralet fra minus uendelig til pluss uendelig, der det her, altså den er Fourier-transform, så hadde det blitt det integralet her. Hadde. Ja, nei, det hadde gått da. Så da hadde vi fått, hva hadde vi fått da? I x pluss ct. Grensene. Og sånt noe, og når omega går mot pluss minus uendelig, så står jeg her bare og svinger, ikke sant? Men det her har noe med, ja, noe mulig at jeg sier det, det har noe med delta-funksjonen å gjøre, Fourier-transformen til delta-funksjonen. Yes, noe om det. Så det er ikke bestandig at dette er konvolusjonen er midt i blinken, altså. Mens for varmeligninger, for eksempel, så fungerer det fint. Et lite nota bene. Fourier-rekka, altså separasjon og variable og Fourier-transform og sånt, fungerer bare på lineære diffligninger. Masse diffligninger som er ulineære, som jeg har snakket om tidligere, og som er enkelt som den der. Da er det bare å glemme separasjon og variable hvis den ikke klarer å gjøre noe sleipeknep og sånt, sånn at den kan gjøre at problemet får en ny nytt utseende. Da må man ty til andre teknikker som dere ikke lærer. Men allikevel så er det så mange relevante fysiske eksempler da, som lar seg beskrive med separasjon og variable for Fourier-transform at det er svært viktig verktøy. Ja, så nå har vi sett på randbetingelser på en endelig stav, eller fra x går fra 0 til l, eller endelig streng, eller whatever.
Og vi har sett på rammebetingelsene når vi går fra minusvennlig til plussvennlig. Det finnes en slags mellomting, eller ikke mellomting da, men som også er uendelig. Jeg skriver det sånn her. Og det betyr rett og slett at livet er på halv linja nå. Fra x lik 0 til x lik uendelig. Halv linja kaller jeg det. Vi husker jo fra forrige rekkene at vi startet jo med periodiske funksjoner, som definert på hele tallinja. Så etterpå så kikket vi på forrige sinus, forrige kosinusrekke, og da var funksjonen i utgangspunktet bare definert mellom 0 og L. Det vi skal se på nå, det på en måte når L går mot uendelig, og x-en står fast i 0. Vi gjør det med et konkret eksempel, så skal jeg få se på hvordan det kan angripes. La oss se på varmeligningen igjen. En kjekk å bruke. Og så sier vi det at x da skal være positiv. Så tar vi de enkleste rammebetingelsene. Det er det der. Da kan vi tenke oss at vi har en veldig lang stav, som vi holder 0 grader på ene enden, og i andre enden så er det alltid 0 der også. Det er veldig langt vekk da. I tillegg så har vi startbetingelse. Gikk 0. Dere husker fra separasjon av variable, dersom i stedet for at x er like uendelig her, x var lik L, så får vi forrige sinusrekke. Forrige sinusrekke, den fikk vi å ta den odde utvidelsen av den funksjonen mellom 0 og L, og finne forrige rekka. Skal vi tenke akkurat likadan her også? Jeg har gitt 0, sorry, det har vært litt mye nulla, f av x. Jeg har gitt denne her for x større enn 0. Hva om jeg tar rett og slett og lager meg den odde utvidelsen av f til hele tallinja og tar Fourier-transformen og ser hva som skjer? Er det en plan? La oss prøve å gjøre det. Da følger vi litt i samme tankegangen som jeg har gjort tidligere. Så hvis vi lar u odde av x. Kall den for det, i hvert fall. Så for hvert tidspunkt så kan vi se på den odde utvidelsen av løsningen vår. Så hvis vi i stedet løser ja, så har vi det her igjen da. Egentlig så burde vi hatt begge her da. Sånn teknisk som jeg nevnte nettopp.
Sånn, og at startbetingelsen den odde utvidelsen av x. Det vi skal se at hvis vi løser problemet her, så får vi jo en funksjon definert på hele tallinja, selv om utgangsproblemet var bare halve tallinja. Men at den løsningen alltid oppfyller her, at for x lik 0 så temperaturen 0. La oss se på det. Minner jeg forresten om at hvis f like, så f hatt like, f odde, så det en egenskap for e-transformen arve. Lett å se fra definisjonen for e-transform. Ok, la oss sette i gang med det problemet her da. Da får jeg u hatt t lik minus d omega i annen u hatt. Det den første linjen dere lærer å løse på glasshuggen. Det sånn for en eller annen konstant som kan ha forskjellig verdi, alt ettersom hva W. Nå har jeg jo den her. Så u x 0 lik f 0 x gjør at u hatt av 0 lik f 0 odde. Og da er det jo ikke så vanskelig å se at det setter vi t lik 0 her, så må den c-en være f o hatt, ikke sant? Så det alternative problemet vi løste her da, ser sånn ut, har løst her for e-transform som ser sånn ut. Tar jeg Fourier-integralet til den, så får vi det som løser problemet her. Gjør vi. La oss skrive ned Fourier-integralet. Kunne jeg bruke konvolusjon her, men la oss bare skrive Fourier-integralet. Det har vi jo sett på tidligere. Der, ja, nå glemte jeg jo selvsagt den. Pidamp. Sånn. Ja, der. Ja, så det løser det problemet for hele tallinja. Der startbetingelsen den odde utvidelsen av den virkelige startbetingelsen, f av x, som vi kaller det fo av x. Siden fo er odde, så er jo også Fourier-transformen til en odde. Og så ser vi at vi har w i annen her, så her en like funksjon, uansett hva t er. Her en odde funksjon, så til sammen så er her her en odde-sak. Den funksjonen her, den hverken odde eller like. 1 i omega. Eller W. Men akkurat for x lik 0, for det er jo det som er rangbetingelsen, så går det bra. Vi tar det opp i kroken her. Vi ser det at u av 0 t det er jo, hvor er vi her?
For da blir jo den 1. Og dermed så har vi integralet av en odde-funksjon fra minus til pluss uendelig. 0. Uansett hva t Da sa vi at den strategien her virket. Gjorde vi. Vi har en utgangspunkt av halvparten av tallinja, der temperaturen skal være 0 på den siden. Og så har vi en gitt utgangsprofil på temperaturen. Da har vi den odde utvidelsen og løser for hele staven, så vil vi få en eller annen temperatur som gitt ved det her. Og det viser seg at den temperaturprofilen vil alltid oppfylle at den har 0 grader i origo. Og løsningen til høyre for origo sammenfaller med løsningen på problemet her. Gjør det. Så vi kan også bruke Fourier-transformen på problemer for halve aksen ved å ta sånne odd og like utvidelser. Hadde vi hatt en sånn termosbetingelse, jeg skal straks ta pause, at vi skal alltid ha nulldervert. Her sånn. Så kunne vi tatt den like, altså den like utvidelsen av f og løst det her på samme måte, og visst at den løsningen vi har fått, den ville alltid oppfylle at den deriverte mensing på x her 0. Da hadde vi fått en slags sånn Fourier-kosinus-metode. Så her har vi brukt en slags Fourier-sinus-metode i prinsippet. Jep, da tar vi pause.